Cirka 250-300 meter der reven kom ut, men da kom to syklister, så da var det kjørt. Men da bærer I hvert fall musebiten langt I hvert fall. Langt nok. Sier du, Ståle? Takk for ikke vel. Takk. Tre rev på 30 sekunder. Ja. Det var som forventet. Og det en rev til lenger opp der, vet du. Fy faen. Sett. Fire rev og skutt. Tre. Ja. Hvor kom den der ifra? Nei, den fikk jeg plutselig se som bare stod der. Ja. Men hva skjedde med skytinga? Nei, skytingen var vel bra den. Ja, men at det ikke datt I smellen da. Ass. To av dem fløy og går det. Ja. Vi får finne den igjen. Jeg må bare... Det lyset. Ja, det lyset, ja. Det var godt du fikk den stygge skabbreven nå. Ja. Helt sjukt. Vi kan vel trygt si at Jonas serverer revetæring I beste kvalitet. Fy faen. Med revegaranti. Ja, du sa at her skyter vi revet om vi sitter frem til det blir mørkt. Men det tok 2 minutter med locking. Ja, jeg vet ikke om det tok så lenge, så har vi skyttet 3. Mere hylser. Ja, ikke kast hylsene dine. Ja, kan dere få redusert prisen med en krone hvis dere leverer inn hylsa? Ståle mottakelig for det som av hylser. Alt som av hylser.
Revehylsen I hvert fall. Ikke store krabbaten. Fin valp. Kom ut av ingenting etter å ha den første? Ja, nei, for da sto den plutselig. Sto den plutselig der og bare glana, så den var bare nysgjerrig. Så. Hva skyter du med, Ståle? Jeg skyter med 6,5 tikka. Ammunisjon da? Tikka. Tikka ammunisjon? Yes. Oi. Jeg som må lære mer. Kult. Vi var hentet tre andre. Så liten tre andre. Nei, to andre. Du helt på snur. Skal jeg ta noe bort her? Ja, du tar den I bilen. Ta med han krabbaten her, da. Nei, du kan ta den selv. Ja, det kan jeg sånn. Du skyter så mye, jeg synes du bærer et selv, da. Ja, det har du egentlig kommet opp igjen. Det går rundt igjen. Bra da på lokkejakt. Helt klart. Da har vi hatt to poster. Og skyte I tre, og sett fire. Den første ble jo skremt av to syklister. Dessverre, den var på vei inn den også. Men disse gikk det annerledes med. Skikkelig stygge skabe den her. Så det en vellykka dag. Med revehylsa. Rett og slett. Kom på kanin. Kanin, ja. Den første reven kom jo på musepip. Så... Alt I alt en bra dag.